Er det ikke rart? Å ha laget en melodi som alle i landet du bor i synger på, og til å ha skrevet en tekst og laget en melodi som alle husker. Det er kanskje ikke mange som vet hvordan det føles, men det vet vi. Når du hører meg på radio, når du hører meg på radio. Når du lager en sånn låt, og du blir stjerne over natta sånn som jeg og Thomas ble, så kan du bare glemme den personen du pleide å være. Den personen finnes ikke lenger. Den personen, den finnes bare for deg. Alle andre kommer til å se på deg helt annerledes. De kommer til å oppføre seg annerledes rundt deg. Og ting blir bare veldig rart. I 2011 så sonet jeg en voldsdom. Og når jeg gikk inn i fengsel, så var livet mitt som det alltid var. Men når jeg kom ut igjen, så var vi nummer to på VG-lista. Og Thomas, han hadde fått barn. Hele artistgreia bare skjedde så sykt fort, og jeg lå med angstanfall på badet. Og jeg gråt, for jeg visste ikke hva som kom til å skje i livet mitt. 3 uker etterpå, så sto vi på VG-lista scenen på Rådhusplassen foran 100 000 mennesker. Etter suksess, så kommer alltid mer press. Det er et enormt press. Hele fuckings tiden. Det finnes ikke noe som heter fri i musikkbransjen. Enten så vinner du alt, eller så taper du alt. Du må jobbe hver dag. Så etter vår første hit, så gjaldt det bare å ikke være en one-hit wonder. Så vi satt oss ned i studio igjen, og vi skrev en ny låt. Og den låten, den heter Supernova. Så da var det på'n igjen da. Og igjen, og igjen, og igjen. Utsolgte konserter, folk som hyler overalt, bilder, autografer, hele greia. Og det er så sykt. Du tenker liksom at det aldri kommer til å stoppe. Men det gjør det. Og hver den dagen du finner ut at du kanskje ikke var klar for den da. Du var ikke klar for det i det hele tatt. Og til slutt, så er det ikke noe mer. I 2018, så var det over. Vi orket ikke mer. Midt i en pandemi, er kanskje den verste tiden for mange, men det var da vi fant oss selv. En dag så bare ringte Thomas meg og sa at han orker ikke å leve et A4-liv lenger. Han bare følte ikke at det var han. Og jeg var helt enig. Så vi bestemte oss for å gjøre det igjen. Vi bestemte oss for å komme tilbake. Og denne gangen her, så er det circus for alle penger. Ikke en meter skal forskille oss i år. Den sommer.